Kommer en gud som var special. Alle pekte på ham fra morgen til kveld. Og når han raser, så blir han en ulv. Så han tok til et sted han ikke skiller seg ut. Skrik, skrik, skrik som vi gjør skrik. Skrik, skrik, skrik som vi gjør skrik. Foran en mann som vampyr. Og en som ikke vet hva å dø betyr. Ja, her vil vi ikke se på som gale. For alle i Vika er paranormale.